Så velkommen til en helt ny video av kanalen. I dag så vi på tur med Tor Henning og det lille barnet vi passer her. Sjekk gjelder. Vi barnepasser han i dag. Så, henne i dag. Ja, nå skal vi er ute i skogen, og så skal vi gå til en liten benk. Så det blir kos. Ja. Det har vært en liten bussfolk, så vi gjelder det. Hæ? Hvor blir det sjekk gjelder? Vi må finne opp. Ja. Er det sikkert da? Ja, det er det. Lokka er ikke. Det ble sikkert da. Ok, folkens, vi har mistet sikkert da, så vi må finne henne om en gang, ikke sant? Ja. Ok, får vi litt her opp, kanskje? Ja. Hva er det? Hva er det? Shit, det er creepy at det sikkert gjelder her der. Ja, hva? Helt enig. Tori? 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 Hva? Han har ikke puls. Han puster ikke. Tori? Hva er det for en lyd? Sikkert gjelder, hvor er du? Hvor er du? Oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah. Hva er det? Jo, finno! Jo, finno! Ja!